Velkommen til Jærbu nummer, jeg glemmer alltid det, om det 25 eller 26 eller 27. Men uansett, dette her blir en dødsbra episode. Jeg har med meg sergeant Chris, en krigsveteran fra Afghanistan. Jærbu nå. Han har hatt to turer ned i Afghanistan, og han har således opplevd noe som de fleste av oss aldri kommer til å erfare. Velkommen til Jærbu. Jo, takk for det. Greit å være her. Ja. Man bare så, løvens hule. Dette her er løvens hule. Jeg tenkte bare å prøve å gjøre en liksom ok intro, bare sånn at vi får det gjort før vi går løs på ting og ting. Og det, ja, og det er, du har tjenestegjort i noe som heter OMLT, Officer Mentoring Liaison Team. Ja. Og det handler om at dere trener opp afghanistanere til å kjempe sin egen krig for forintet. Trener den afghanske hæren, ja, til å overta dette gildet selv. Ja. Ikke at det gikk så bra, men ja, det var et forsøk verdt da. Første turen din her, det var i 2007. Da var du der i 8 måneder. Mazar-e-Sharif. Mazar-e-Sharif, ja. Andre turen var i 2010. Og 2011. Ja, og det var over et år. Ja, og det var henholdsvis i Meymaneh og Gormaz og, ja. Ja, riktig. Og for meg, sivilister, så har jo jeg likevel, jeg har jo hørt disse stedene her, om disse stedene her. Jeg har i avisene på den tiden, og jeg tror kanskje de fleste av oss husker mange av de overskriftene som var da. Det å ha norske stridene var noe vi ikke hadde opplevd siden 2. verdenskrig. Nei, også det så ble det jo, altså, det ble jo på mange måter mytomspunnet da. Ja, ja, ja. Altså, det var noe nytt. Det var ikke vanlig. Afghanistan begynte å bli, ja, altså fra 2007 til de siste turene jeg var ute, så tok det jo helt av da, rent stridsmessig. Altså, den første turen i 2007 var jo mest en dassetur i Afghanistan, sant? Det var Sol del Afghanistan, sant? Og så kom det skal bli brunast og spise mest pizza på den veien kaféen denne. Ja, ja, ja. Og, ja, også, men det tok av, og det ble strid. Det tok av i 2010 og 2011, det var helt, altså det var helt rått, ja, uten sidestykket. Ja. Det var krig. Mm. Ja, ikke sant? Og meg da, som jeg sier, jeg husker jo på en måte den tiden på grunn av alle avisskriveriene, ikke sant? Man snakket også om Meymaneh. Mm. Det var også et en slags kontroversiell debatt som handler om at krig var bedre enn sex. Ja. Jeg synes jo det var interessant på flere måter. En ting som jeg synes gjorde det veldig interessant var jo det at min generasjon, sier din også, ikke sant? Vi har jo vokst opp i en norsk selvforståelse, ikke sant? Som har blitt dominert av en veldig sånn anti-amerikansk, antirevelistisk venstreside, ikke sant? Hvor også det å være, altså, mannsrollen har blitt problematisert, og her har man plutselig nordmennene med vikinghjelmer og våpen, og de sier at det kriger bedre enn sex. Altså, ja, det er full kollisjon med Den, altså, den norske væremåten da. Ja. Den norske hvilepulsen. Men allikevel så skal det jo tas inn da at den norske væremåten, den norske hvilepulsen, har alltid vært den som har blitt taklet best i Afghanistan. Altså, ja, det er alltid norske soldater har vært noen av de best likte soldaterne på grunn av hvilepuls. Og at liksom, ja, at, ah, ja, vi ser, sant? Det er ikke noe vi skal ta dem bare fordi vi ser hva som skjer. Ja. Og av den grunnen, altså, der er ingen som kan reise i krig, bli skutt etter, mest de blir råket på livet og fremdeles har hvilepuls og tenker at dette er liksom, ja, søndag dette. Nei, nei, og det også er den andre tingen som jeg synes gjorde dette her litt interessant i et litt sånn større format, og det var det at i fredstid så er det jo veldig lett for en nasjon, eller en kultur, ikke sant, å utvikle all slags former for nykker og ting og tang om hvordan ting er, og ja, hvordan vi nå har blitt, og fremtiden, og ikke sant, og så plutselig så skjer det noe som viser det at både mennesket og landet
kanskje, eller verden er sånn som den har vært egentlig i alle år. Altså, ja. Du dras ned i en mer sånn en historisk virkelighet. Historisk dragsug. Det er jo det som jeg sier, at hvis vi glemmer oss historie, så vil vi, altså, vil vi alltid gjenta. Ja. Der er vi jo for så vidt også, så er det jo liksom at tough men make easy times, easy times make weak men, weak men make tough times. Ja. Og jeg er, altså, jeg skal ikke si at det er en gjeng med sveklinger som går dess rundt nå, for all del. Men det har jo ganske lette tider ganske lenge, sant? Veldig fredelig til Europa, for så ledes. Og da... Ja, du kan, ja, sånn sett, jeg, altså, jeg hadde jo den forrige sendingen min handlet jo på en måte om, om pride, ja. Ikke sant? Og på en måte løfte frem på en måte marginaliserte grupper, og den biten der. Og det er jo klart det at det, et land relativt sett da, skal ha det nok så bra for å kunne bruke så mye tid og fokus på absolutt disse problemene, hvis man da sammenligner det for eksempel med Afghanistan. Ja, altså jeg kan dra det ned til det at i 2010, i desember 2010 skulle jeg hjem. Jeg skulle hjem på juleapam, hjem til familien og sånt. Og flyr rimelig uvidens fra Afghanistan da, og skal til Gardermoen Militær, og så på Gardermoen Sivil hos Heim, og så kom jeg gjennom Gardermoen Militær, det var ikke noe problem, og kom til den sivildelen, og liksom fikk springe gjennom gate, og sjekk inn, og så kom jeg inn og springe forbi arbeidsen, så står der smørkrise. Ja. Og jeg liksom, hæ? Smørkrise? Hva liksom måtte kjøpe det VG, og liksom, hva faen er det det går i? Ja. Smørkrise, jo, vi hadde ikke norsk meierismør. Ja, jeg husker den smørkrisen. Jeg merker ikke det, men jeg husker at det var et issue, ja. Og når jeg da kom fra Afghanistan, sant, og tenker at her sitter de og så griner over at vi har ikke norsk meierismør, vi kunne importere på, altså, tonnavis med utenlandsk smør. Det var jo ikke et problem. Ja. Men det var noe du beit deg merke med. Ja, jeg tenkte, nå har vi såret vekk, altså nå, ja, ja. Nå er det rett før det smeller, nå er det game over, ja, ja. For nå henger vi oss opp i det. Ja. Men, okay, det er så utrolig mye, Chris, her å ta tak i, men la oss starte med noe litt sånn banalt på en måte, jobbe oss bakover. Første gangen jeg på en måte fikk en slags realistisk presentasjon av mennesker som har vært stridende, vært i krig, soldater som kom hjem, det var filmen First Blood med Sylvester Stallone. Ja. Jeg var en liten gutt når jeg så den, og jeg tror det er kanskje, hvis du tenker på alle derne Rambo-filmer som kom etterpå, så var det litt sånn tullete og over the top. Så husker jeg det at det for meg som en liten gutt som så den, for det er jo et psykologisk drama. Så brant den seg fast, og, ja. Og han beror jo på... Ja, du relaterer med en gang når jeg sier den filmen. Ja, ja, han beror jo på det som var sannheten også. Altså, ja. Stakker, altså tenk de stakkars vietnamesere etter han kom hjem, og ble spottet på, og kastet maling og tomat og gud vet på, sant? For de var barnedrepere, det var ikke måte på hvor galt det var. Ja, også, ja. Og altså, til syvende og slutt, når du er soldat, så gjør du det staten din forteller deg. Det er ikke snakk om at jeg reiser der ned på tur og sier jeg akkurat det jeg vil. Nei. Da har du misforstått det militære hierarkiet, altså. Ja, ja. Og det tenker jeg, det er så sykt at her er det de som har vært nede og gjort det som staten har sagt. Så får du jo ikke smake, altså, og så baksiden medaljen på det med altså, psykisk stress og det de har sett og kamerater de har mistet, sant? Og så på baksiden av det, når de kommer hjem da, så skal de bli hatet av folket. Og det er interessant. En ting er jo på en måte denne politiske backlashet i forhold til at de blir kritisert, babykillers og alt dette her. Det er jo også interessant at det går jo en direkte linje fra First Blood-filmen og Vietnam-veteranene, ikke sant? For det er jo da på en måte den kulturradikale venstresiden seilte opp, ikke sant? Da var den helt ny, men når krig er bedre enn sex-debatten kom her, så var jo dette her egentlig den samme bevegelsen, men da hadde jo de vært i posisjon i mange, mange år. Men det var den samme kritikken. Samme bevegelsen, og kan si at det er jo bero på de samme problemer. Det var det samme som kom opp, men det kom opp for lille Norge. Ja, ja. Naive lille Norge, sant? Ola Dunk da.
Ja, ja. Og tante Pose som sitter bedre der og tror at Norge med så fredelig gjør ingenting gale. Altså, ja, ja. Sant? Og de fikk seg, altså de 2010, spesielt 2009, 2010, 2011, så fikk de seg ganske mange overskrifter i trynet der at det, oi, det er gjerne ikke så trygt der vi driver med. Nei, nei. Altså, der er risiko forbundet med det. Norske soldater er stridens, norske soldater tar liv. Ja, ja, ja. Jeg husker at jeg skrev faktisk et innlegg i Dagbladet i den debatten der. Egentlig en debatt som jeg aldri rotet meg egentlig borti, men jeg synes det var så interessant det der denne kulturelle dreiningen som skjedde. Og undertitelen på det innlegget var at soldatuniformen har blitt en ny landslagstrøye. Og det var egentlig bare en slags... ideen bak det var jo det at det som Norge hadde identifisert seg tidligere med, det var egentlig bare gjennom langrenn og sport og den biten der, ikke sant? Og det var på en måte landslagtrøyer, ikke sant? Det var det flagget, alt handler om. Og så skjedde det noe der nede, for det var ikke bare kritikk, det var også en slags sånn en stolthet, ikke sant? Veldig stolthet også, altså, alle nasjonene sikkert hvor vi jobber med da, forskjellige land, USA blant annet, Brita har vi vært i, altså forskjellige, de foretrekker jo å jobbe med nordmenn, sant? Så du kan si at det er jo to ting som han sier da, men det er liksom, med fosterdyktige soldater som er veldig dyktige i sitt fag, og folk liker stilen og liksom den roen nordmennene har da, altså du kan si litt laid back og liksom, ja, vi ser ikke springe inn i dem og hogg tennene klar, liksom vi tar det litt med ro og så ser vi hva som skjer da. Ja, selvstendig tenkende soldater. Ja, tenke selv rett og slett, altså det er ikke den der inbox av vanlige amerikanske soldaten, så liksom du skal sope der liksom, altså, sope der, så står han der med sopehusen etter, ja, ja. Går ikke takk videre, men altså du jobber selvstendig og tar dine egne valg, sant? Opererer sånn som vi opererer i en bil, altså vi opererer jo i en stor sammenheng, men bilen vår opererte også uavhengig hvis vi hadde behov for det. Vi stod ikke og ventet på hvis vi ble skutt på, så stod ikke vi og ventet og fikk beskjed nå kan dere trekke frem. Nei. Da bare i verk setter vi tiltak, sant? Så kommer vi oss ut av den situasjonen. Ja, riktig. En annen ting med denne First Blood-filmen som viser en Vietnam-veteran som kommer hjem og blir egentlig bare gående som en landstryker, ja, og føler seg rotløs. Han har ikke noe hjem, han klarer ikke å relatere til det sivile samfunnet lenger. De er ikke i stand til å kunne forstå han type. Og han sitter jo med traumer, kan man si. Hvordan har det vært for deg, Chris? For min del så har, altså, du kom aldri hjem som den du reiser ut som. Når du har sitt nok, gjort nok, så det er bare en umulighet. For min del så har forsvaret vært veldig bra. Når de siste turene vi reiste, da hadde forsvaret fått på plass skikkelig stressmestringteam, sant? Det var mellomlanding i utlandet før du reiste hjem med debriefing med psykologer. Ja. Og frem og tilbake, og liksom opp og ned da. Så jeg personlig, altså du har jo alltid noen niks, men jeg tror ikke, altså... Du våkner ikke skrikende om nettene ennå? Nei, absolutt ikke, og ikke ennå. Men det er jo sånn som viser seg da, at det kommer jo ikke før en 10, 15, 20 år etterpå. Det er jo det som er så merkelig med en del av stridsreaksjonene, de kommer så vanvittig mye forsinket. Gjør de det, ja? Ja. Vanlige PTSD, en del av disse guttene får det jo 10-15-20 år etterpå. Ja. Kjenner du mange veteraner som sliter i dag? Ja, vi begrov en av Norges elitekriger her for mindre enn en måned siden. Hva sa du for noe etter? En av Norges elitekriger, han begrov meg her for under en måned siden. Dere begravde han, døde, ja. Han valgte det, ja. Ja. Men ja. Kan du si hva han heter for noe? Kenneth heter han. Kenneth, ja. Han tok sitt eget liv. Han fant et tre, rett og slett. Og hengde seg. For bare noen uker siden. Ja, nå er det vel bortimot. Ja, det må være en måned, halvannen siden han hengde seg da. Men ja. Og det, altså, det er klart, det er jo baksiden. For det, altså, selv om forsvaret har fått på plass et kjempesystem på etterarbeid da,
Så det har jo i mange år, det har kommet seg veldig bra nå, altså de har gjort veldig masse gode tiltak, ja. Men til og med når jeg begynte i fase, så var det jo en sånn, altså, syke, det var en ikke-politikk da. Sant? I 2007, du snakket ikke om syken. Det da, var liksom, da, ja, da er du svak, eller det, ja, da er du ikke... Nei, det var bare ikke et tema. Nei, ok. Nei, det var, altså, det var jo innom det på når man hadde etikk og sånt, men altså, det var ikke et tema, og liksom, det var vanvittig mye, altså, folk som var redde for det, at hvis du begynte å snakke om syken og det her da, så var det bare fingrene ut, sant, bare... Ja, for du må være stabil. Ja, liksom, for da fikk du ikke lov å gjøre dette lenger, sant? Nei. Og, catch 22 på en måte. Ja, ja, og det var jo vanvittig mange som var redde den da, sant? Og, de elskte det de drev med, og liksom levde ånda for soldatfaget da. De ja, ville jo helst holde seg inne her og jobbe med jobben sin, ikke liksom bli uthengt for at du er liksom gal i hovedet, du får ikke lov å drive med dette lenger. Nei. Jeg ba deg om å ta med... Hvis du hadde noe lyd og bilde, og du kom med en hele hard drive, der er mye der, men kanskje du får noe frem et lite klipp som bare gir et lite sånn innblikk i hva som foregår, hva som foregikk der nede, hva du opplevde. Kanskje vi kunne sett på det, hvis du går og trykker på, så kan du fortelle litt hva vi ser på. Ja. Her er det jo, altså, det er jo stridsutveksling da. Du har munningsklimkanter, her er jo noe BK-skyting. Ja. Her er nok identifikasjon av fiender. Det er bare svar da. Her er typen måte å operere på. Opererer mye på LTK, da, eller lett terrengkjørtøy, eller 6-hjuler, 4-hjuler, kall det ikke dere vil. Ja, riktig. Det er bare en som hater livet da, i 45 varmegrader med stridspakning. Ja, dette her er en blanding av klipp, liksom. Ja, dette er bare litt sånn... Ja, så kommer det litt skrøyt da. Ja. Så er viktig å ha med da. Dette her var også egen motivasjon, eller at dere lagde litt sånn film? Vi lagde det for gimmick for å huske, altså, ja, sånn som det her, det er jo, altså, det er jo Maybe Airlines i Afghanistan da. Han ene var kul, han ene piloten flyttet en helikopter, for han hadde vært der når russene invaderte Afghanistan. Ja. Så hver gang du spurte han om, liksom, ja, du skal her og her, vet du hvor det er, trenger du kart? No worries, I was here 7 years with Russian army, I know where it is, it's fine. Det var liksom, det var gimmicken hans da. Nei, altså, illedning og, ja, diverse. Det eselet der heter Køller da. Eselkøller, ja. Ja, for det, vi ødela en sånn LTK da, så da måtte vi jo ha noe annet å frakte utstyr med. Ja, OMLT, OMLT, ja. For det var der du... Helt ærlig, altså hvis... OMLT, ja, altså helt ærlig, det er... De årene mine i OMLT da, altså det er den beste, mest profesjonelle avdelingen jeg noen gang jobber med. Ja, riktig. Hvorfor det? Nei, det var den avdelingen, på en måte, hjelp til selv, hjelp dere trene opp. Trene den afghanske herren, det står på egne føtter. Ja, altså, det var dere. De skal overta jobben selv. Ja. Jeg var jo ikke sånn sett lagsmentor. Jeg kjørte jo et kampkjøretøy da, sant? Ja, ja. Så hadde du jo mange høyere offisere da, som var mentorer for forskjellige seksjoner inni den afghanske herren da. Ja. Men, som du sier, det var den beste og mest profesjonelle avdelingen du har vært i. Ja, for det altså, tenker jeg jo det i forhold til mange andre stillinger i Afghanistan da. Jeg skal ikke kaste drit på noen altså. Alle har gjort sin jobb og gjort sin jobb bra. Men det som reiser ut, det er bare for å altså, skyte meg litt på Taliban her, så skyte meg litt på Taliban her. Jeg følte at operasjonen og oppdraget vårt, det var veldig meningsfullt da. Ja. Sant? Vi gjorde noe som setter spor igjen i Afghanistan da. Ja. Ikke sånn sett for egen vinning og noe sånt, altså det setter virkelig spor igjen, altså du hadde trent noen, du har jobbet i lag med noen, altså budd, sove, slåss i lag med noen, altså ja. Du hadde en helhet der da, så i forhold til sånn som når vi har holdt på i QRF-en i 2007 og det her da, så er det to helt forskjellige ting. QRF, det var den første outfitten du reiste med, ja, Quick Reaction Force. Ja, og det var, altså, det var i tilfellet av skitt noe i Arsenal da. Så var det liksom, hvis noen gikk på en tikk eller skitt noe, så var det... Gikk på en tikk, ikke det? Ja, troops in contact da. Altså, ah, ja, okay, ja. At det smelt da. Gikk på en kvist. Ja. Så var det rykk ut, og så var det 60 minutter på å komme, så bilene kom og så gå ut og hjelpe da.
Da var dere i en base nær linja, og så... Ja, da var jeg med Mazar-e Sharif, eller Camp Nidaros, heter jo leiren, så det nordmenn har i Mazar-e Sharif da. Ja. Og, ja, og da sitter dere der, da er dere der i leiren, holder på... Er det leiren som går, er det jo alarmsystem da, så hvis QRF-en går, så går QRF-en da, der inn sitter opp bil. Ut og får med det kit og pick og pack og stikk. Ja, jeg tenker, for meg, jeg tenker liksom på den andre Black Hawk Down-filmen, jeg liksom, de sitter på basen der. Ja, de venter jo på QRF-en, ja. Altså, når de helikopter har gått ned og sånn, så er det jo QRF-en de venter på. Ikke sant? Det er jo, altså, det er jo, QRF-en er der jo for worst case scenario. Ja, rett og slett. Ja. Så da, ok, noen blir skutt på, alarmen går, dere hopper inn i Humvee-ene. Nei, da hadde vi faktisk bare MB240, du. MB240? Ja, vanlige forsvarets... Det var jo det jeg kjørte. Ja, stemmer det. Og så hadde vi hunget opp splintduk, sant, i sine bag da. Takk Gud for den splintduken. Ja, så vi kommer jo til den konklusjonen at det... Går dette til helvede, så går det til helvede med stil i hvert fall. Ja, ja. Liksom. Kan du smurte deg inn med liksom våpen, eller bare sånn kulene rikosjere av deg? Ja, stemmer det. Det liksom, du visste det at det er ok. Ja, bra plan. Ja. Men altså, jeg skal også si at i slutten av den kontingenten så kopper du i VK-ene, LMV-ene og Duncan, så de er jo level 3. Altså, det, okay. Var, det er skikkelig sånn sprengsikre. Ja, ikke sprengsikre. De tåler en støyte, de tåler kule. De er ikke så veldig bra på ID, men de tåler veldig godt kule og ja, smålarmsfeier og sånt noe da. Riktig, riktig. Ja, så, basically, altså, det er jo i dag, i Vesten i dag som soldat, så er det jo stort sett da, for på meg så virker det som at det er jo veldig ofte asymmetrisk kamphandlinger man blir en del av. Det vil si at en er en del av en militært sett veldig sånn overlegen side, ikke sant? Og så jobber man, og så kjemper man mot soldater, hvor på en måte skillelinjen mellom sivil og soldat er utydelig. Ja, ikke bare det. Det er type... Altså, improviserte bomber. Ja, altså improviserte, men altså, det er sånn som jeg alltid sier når jeg jobber i Afghanistan også. Kudos til Taliban, eller... De kriminelle bandene da, ja. Så gidder kjempe mot det krigsmaskineriet her. Ja, ja, ikke sant. Altså, sant? For det er rent, altså, rent sensorutstyr, våpenutstyr, de er jo totalt underlegne. Ja, ja, ja. De har ikke nubbesjans. Sant? Men det er jo sånn som denne britten sa, hey, Norwegian sa, all kit known to mankind. Ja, ikke sant. Sant? Altså, men det er jo sant. Det er jo, de er jo køtt engang. Altså, man hadde alt man hadde lyst på. Man hadde varmesøkende utstyr, man hadde nattkikker, man hadde annet. Det skal ikke stå på utstyret. Nei. Eller antallet, eller budsjettet. Nei, stemmer det. For dette, det er jo også en... Det er jo også en ting. Det er kanskje både verre og bedre enn det vanlige folk tror. For dette, når vi ser bildet derifra her... Det er liksom som jeg har sett selv i et sånt konfliktområde, ikke sant? Det er et brennende dekk i gata, og så står der liksom en sånn hestesko av journalister som filmer inn på det brennende dekket, og så går folk på jobb med kofferten rett bak. På rett og slett, ja. Det er i hvert fall det det handler om at dette er normal hverdag. Ja, ja, ikke sant? Og jeg tror nok det at det, på den ene siden så har dere, jeg ser det sier litt sånn for veldig mange av de som er der nede. Du reiser bort der, og du er overveldende styrke, ikke sant? Og ting er på en måte... Mye, mye mer forutsigelig og trygt enn det som vises på TV. Men så går det galt. Ja, altså... Noen ganger. Altså, sier Mazar-e Sharif, faktisk i 2010-2011 i slutten, da sammenligger man jo å være i Mazar-e Sharif. Det var som å være på besøk av gamle tante, sant? Ja. Det var... Kjedelikt. Dritgør, sant? Ja. Men det skal jo også sies at den FOB-en, altså Forward Operation Basen, som heter Norge Gårdmakt, den ble jo angrepet en, ja, hva var det, 30-tals ganger, lurer jeg på. Ja. Skal ikke si det helt sikkert, altså, så du må ikke ta meg på fakta her. Men der de gikk direkte på angrep på leiren, da, sant? Ja. Så det var jo, altså, det var jo over gjennomsnittet spennende tid, sant? Du lå der og sov, eller sant? Du var på der som tok et piss, og så, sette han der. Ja. Here we go again, stand to, finn våpen opp i stilling, sant? Eller om natt da, eller når du så det, altså, jeg hadde jo en hendelse der jeg så det snakket med min far, på telefon da, i sånn kommunikasjonskonteiner da, du, altså, løy når du sitter der, har telefon, og du har Facebook, og sitter der og rifter rundt, sånn, du er jo mentalt i Norge da, sant? Det, så, han sprung rundt der, ja, liksom, han er i lag med henne, ja, stilige greier, sitter og drøser med far der, ja. Så hører vi får sånn BM-21-raketten, så han har en veldig distinkt låt igjen, i det de kom inn. Ja.
Jeg liksom sitter der og drøser med faderen, og så får vi denne pulserende lyden da, så bare, oi, og så smedler det. Og du hører det rase stein og drit rundt. Ja. Og jeg gir jo beskjed til faderen at, sorry Mac, må gå. Sant? Det bare klakk på med telefonen. Ah, det kan ikke være kjekt å være far da. Og det var jo å springe opp i stilling, se om det var noe her, og det viste seg at det var jo bare sporadisk rakettangrep. Det var ikke med noe bakkestyrke, de prøvde ikke med noe smålarmsveier eller noe som helst etterpå. Det var liksom, that's it. Ja. Men han faren jeg ringte opp etterpå, han var ikke helt god. Nei, for du hørte det når han tok telefonen, så hørte du i stemmen da, at dette var ikke Max, liksom. Dette var... Vanligvis så skåner du vel foreldre for du sånne prøver ting. Du prøver jo, ja. Men der i den leiren så var det jo sånn at du visste aldri. Du hadde ingen garanti. Altså, vi har sått også ut med han sånne, vi kaller det barnehagebordet da. Ja, ja. Sånne bord med setestoler på, vet du, så du sitter på i barnehagen, typisk. Så hadde vi jo rekke med sånn, det var fire eller fem hadde. Og har så det mange ganger der, og liksom, så kommer det RPG, så fikk jeg over seg karang, sant? Og det er stand to og spring, sant? Og da sitter du der gjerne og spiller kort, eller Kina-sjakk, eller sjakk, sant? Eller du har bare børreben. Så en av de guttene som var med, vanvittig på sanger, gitar og full stemmelagt, altså leirbål stemning, ja, sant? Og sitter der og vogger jo godt fornøyde med deg selv, og så til plutselig at det smeller, og så er det krig. Ja. Så det, du kan si det er den vekslende settingen der da, som gjør dette veldig spesielt og sært da. Ja, det, altså, jeg har hørt det at det, krig det er litt sånn som modellbransjen. Det er veldig mye venting involvert. Vanvittig. Ikke sant? Altså du er prisgitt på en måte. Altså når du først har kommet den handlingen eller det angrepet du skal gjøre, eller den operasjonen du skal gjøre, når du først har kommet dit hen, så er det jo greit, for det går ganske fort. Ja. Sant? For når du setter i gang, så er jo, altså, da er jo fart og moment er jo viktig da, sant? For å overrumple og i det hele tatt komme stort sett godt ut av det, for du får ikke de tid til å omrokere og planlegge. Men Taliban er vanvittig flinke på det, eller jeg kaller det Taliban. Det er ikke Taliban, det er ikke så mye Taliban igjen, men opprørsgruppe da, kall det det. Ja. Nå merker jeg at du er tilbake igjen i 2010. Ja. For når du sier at det er ikke så mye mer Taliban igjen, for de danner nettopp regjering. Jo, men misforstå meg. Altså, ja. Taliban, sånn som de fungerer i dag, var ikke det typisk vi traff på da. Det er vel... De var ikke sånn strukturerte, sant? Det var mye mindre grupper rundt forbi grupperinger. Så det er liksom... Ja. Stammer. Ja. Og forskjellige krigsherrer med forskjellige lyster, sant? Ja. Med forskjellige innsyn og hvordan de ville ha ting da, sant? Det var... Det var ikke samlet. Nei, jeg forstår. Hva var den heftigste situasjonen du var i? Litt sånn i opptakten til deg, og hva var det for noe? Hva var det som skjedde? Kan du fortelle om det? Har du noe du tenker på? Ja, altså, det har noe skitt mulig. Ja. Vi var inne i en plass etter Almar, og vi skulle stenge av en politistasjon, så viser jeg hva korrupte. Altså, de... Ja, ikke korrupte mot oss da, men de spilte ikke mye ball med Taliban da, for å kalle de det da, bare for å ha et ord på de. Ja, ja. Så med oss. Mm. Og vi skulle stenge det her, og vi var på vei ut. Ut av leiren? Nei, ut av denne byen inni fjellet her. Mm. Og selvfølgelig så er det en av disse Arna-kjørtøyene som setter seg fast. Ja. Det skjer jo alltid. Og vi stopper på siden, og meg og en som er, ja, jeg kan ikke si navnet hans da, men meg og vognkommandøren min og han som var toppcover på bilen. Mm. Og jeg tenker, ja, ah, dette kan ta tid. Han får ut og ta en røyking. Han kan ikke alltid sitte og blåse litt inn. Det gjorde du hvis det var brant, og da så du bare inn i bilen, men da var det liksom, ja, ta meg en tur ut. Mm. Så jeg river med meg rifle og hiver den på panser og fyrer opp en røyk. Jeg tror jeg får røyk 3 trekk. Ja. Før det første RPG-en kommer. RPG? Rocket Propelled Grenade, ja. Altså rakett. Det er egentlig en bazooka der raketten sitter liksom på tuppen, ja, så fyger hele greia. Og så er det en kobberkjerne som panser. Ja, det kommer alt på om det er HE, eller det er pansergranater, eller hva de har hengt på. For det der er forskjellige granater de har. Ja. Men den går heldig, for den går i bakken, i sandbakken, mjuk sandbakke. Så den går unna, detonerer unna bakken i vår da. Heldigvis. Hvor langt ifra deg? Det var en 4 meter, altså, det? Så det kunne blitt en dårlig dag på jobb. Den kunne hatt navnet ditt på seg, ja. Veldig lett, ja. Men da hadde jeg vært der nede så lenge at jeg tenkte som det, at det var til helvede det da. Så jeg får gå bak bilen og røyke da.
Så du skulle fortsette å røyke? Jeg skulle ha den røyken. Jeg visste meg stående, så det var ikke noe mer. Og det liksom, når du tenker på det etterpå, så er det jo helt hjernedødt, sant? Det er jo helt blått. Ja, da tror jeg kanskje det er for absurd at du egentlig tar det inn over deg. Ja, ja, og så går du bak på andre siden, og så ja, røykte det. Og da hadde jeg begynt å knatre liksom, over hovedet, hørte liksom, du fikk det pinga av kulene som går. Altså, det er forskjell på lyder som da, sum, sum, eller dum, sant? Hvor kulene er i forhold til hovedet ditt da. Ja. Og da fant jeg ut at, nei, fuck dette. Så hiver røyken, grabber riflet inn i bilen, og liksom begynner altså å trekke ut, og han skjøtter han på taket, prøvde å få skikkelig pitt, for de er jo ganske flinke å gjemme seg, disse guttene her. Altså, det kan de. De er ganske... Dere han skjøtter på taket i den bilen? Nei, han så Arves, han så faktisk inn i bilen og hadde PlayStation, som vi kaller det. Ok. Arves Remote Weapon System, det er... Fancy greier, rett og slett. Fancy greier, ja, ja, ja. Det er, altså, det er PlayStation for voksne menn. Ja, riktig. Du får et sånn... Varme, termisk. Varme, ja, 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 men du får et helt sånn absurd forhold til det du holder på med, da. Sånn, for du ser det bare på en skjerm. Ja, riktig. Men i det vi trekker oss ut, så får vi jo klatt med det her systemet, da. For det viser seg at hver gang vannkommandoen vår snakker sammen, at vi er i kontakt med... prøver å komme ut herifra, ja. Så kan han trykke på denne mikken her, så flimrer skjermen til skytten. Så i groen, altså selv om det var heftig, det var mye ill innkommende, det var RPG, det var altså ekstrid, så ble det mye lott og løy ut av dette da. Så det han sånn, prøvde å skyte, så snakket jo han i sånt, samband da, og da flimret skjermen, så han så jo ikke en drit. Det er sånn som en Monty Python-sketch eller noe. Ja, ja, så det, liksom, det ble liksom, kan du gi faen da? Ja. Prøver du å skyte? Ja, ja. Og liksom, jo, det synes litt, så kom oss jo for så fikk greit ut av den situasjonen. Vi fikk skutt, vi tok ikke noe battle damage assessment. Altså, dere sjekket ikke om dere hadde blitt... Nei, vi sjekket ikke om mye mer det tok ut, og hvordan det lå til fremmede dager. Vi kom oss opp på et høytedrag på siden der. Så har vi en sette mobilen da, sette tolk bak i bilen. Og de var jo ikke ferdige å skyte på oss enda da. Altså, selv om da følte vi at vi hadde dette på god avstand, sånn, slapp av. Ja, men det løy med det, vi hadde vært gjennom ganske mange tikker før vi kom dit hen da, sant? Så du følte jo at... Det normaliseres, ja, det klart. Ja, det løy nok, det er absurd nok, så blir det normal da. Ja. Vi trekte opp et høytetrag, og jeg har en som sitter bak, ser. Jeg hadde ikke tid til å høre på han, så liksom, det er liksom, shut the fuck up mobilen, sant? Altså, jeg har ikke tid nå, liksom. Ja. But ser, altså, shut the fuck up, liksom, jeg har ikke tid. But ser, det er shooting etter, så liksom, ser du jo altså, hele siden på bilen, så ser du jo liksom, sand på en spredt gjellekant, der du hører treff i bilen, så liksom, det er liksom, det er litt den der du snur, liksom, no shit, Sherlock, er det, det lurte vi jo på etter den siste timen her, liksom, er det det var, ja? Så det er liksom, ja. Men da måtte han få det ut av sin system, for da hadde han endelig klikket på plass for han, at ok, her blir vi skutt på. Ja. Men, altså, sånn sett... Var det en ekstraordinær situasjon, eller var det noe som på en måte kunne hende? Det kunne hende, det var enorm. Altså, da du i grunn følte deg mest naken, når du ble tatt under ild, det var jo i leiren, der du i hermetegn var trygg da. Ja, fordi at da, hvis de går på deg der, sant, så har du ikke noen plass å stikke til da. Nei, du har ikke kitt, altså sånn, så hvis vi stod på den barnehagebordet vår, og hadde galgenhumor og øye da, ja, ja. Spiste Grandis, for Stabbro sponset den hele konteiner med Grandis, det var en jævla god stemning, husker jeg. Ja, ja. Ja, for det, de som skulle støtte oss mat og sånt, klarte plutselig å finne ut med en bullshit unnskyldning at det var alt for farlig å reise ned og levere forsyninger da. Så da begynte jo disse guttene her i høyere i vårt system da, så hører med folk, og så skitter det noen som plutselig hadde med en konteiner med Grandis da. Ja, så det var jævla god stemning. Grandis har aldri vært så godt, lover deg. Det er på feltrasjonen dritt mat, sant? Og så, nei, Grandis. Det er særnorsk. Jeg har urinert på Grandiosa-fabrikken på Stranda en gang, ved en tilfeldighet faktisk. Ja. Det var en liten sånn fun fact, men nok om det, tilbake til Afghanistan. Nei, så det er liksom, det er ingen plass til å følge så naken, så det, det som sitter mest igjen, liksom, så jeg gjerne av til klar sjåfør meg, liksom, er liksom, hvor litt kaldt den ryggen, det er ene, du sitter med på dette bordet, ja. Og da går den RPG over, den detonerer jo, ingen skade shit, sånn sagt, da flyger litt, altså, ildkul og drit rundt, det blir en vanlig dag. Vi springer ned mot gaten, husker jeg.
Og den, jeg viste deg jo bildet tidligere, om den stålporten, sant? Spray stålport, og der en RPGs treffer rett i den, og jeg springer på siden av en kollega, og vi ser at da var det panserbryterens rakett. Så da ser vi den, altså den pilen, altså det som skal brenne seg gjennom armeringen, det går i muttlås når vi springer nedover, sant? Du kjente liksom, det meste du tok og følte på varmen, og da, da kjente du at, ok, nå, det var ikke helt maks, liksom, sant? Ja, det er ikke helt, i, da har man ikke helt kontroll. Nei, altså da var det, jeg gass nedover, skru til venstre, han skru til høyre, få på kittet, sant? Du hiver deg og mester på gulvet, få på skuddsikkervesten, lad rifle, og få på nattskikkertsystemet ditt, eller termiske utstyret ditt, alt etter hva du besitter, opp i stillingen, finner vi hvor faen dette kommer ifra, og så legg ild på faenskapet. Ja. Og typisk med var veldig, altså, vår styrke var veldig glad i BK-bombekaster. Det var ja, så fornuftig utstyr å bruke. Ja, for dere, dere fant koordinatene hvor de var henne, fant koordinatene, og så slapp med enten først lys, da. For så om liksom bombekaster, det er denne morterne, det er de sånne tripodsene som står, stemmer, ikke sant? Ja, stemmer det, ja, det er jo et fantastisk, altså det er jo et kombanesystem, altså det går opp og kommer ned. Ja, ja, ja. Og det er et fantastisk våpensystem. Altså, har du sett ildgivninger de treffer? Ikke jeg, og ikke på BK-laget, men jeg har sett BK-laget treffe målet sitt, ja. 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 Ved bombekaster. Hvem er håndvåpen, automatvåpen? Det har vi også sett, ja. Det, men altså, film har jo, altså, film har jo overdramatisert dette litt, da. Altså, det ser jo jævla tøft ut på film. Skal være en bø, altså, ja, det ser jævlig tøft, sant? Ja, altså, men i virkeligheten så er det, altså, jeg skal ikke si det kjedelig, for det blir litt morbid å bruke kjedelig som ord her, men det er ikke noe spektakulært, da. Altså, Begon treffer, og han som står nærmest, og de som er nærmest her, de er bare, altså, de bare, good night, de er pulverisert, der ikke mer. De bare forsvinner gjennom sånn en blodsky? Ja, ja, omtrent. Altså, de som står lenger etter tar trykket. For det er altså, synd å si med alt og bomber, sånn, så er det trykket tar mest. Da. Ja, altså, det er jo, for de som har vokst opp med sånne gamle actionfilmer, så er det mye sånn bensinkan-eksplosjoner, men vanligvis i reelle eksplosjoner så er det jo ikke noe flammer eller noe. Det er jo bare trykk. Det er et vanvittig trykk. Ja. Det er trykket som skal ta deg. Altså, ja, ja. Det sprenger deg jo innvendig på disse. Ja, ja, ja. Og så er det jo splint, altså det er alltid ikke du skyter med da, ikke du velger å bruke. Altså, vi har jo ganger der vi har bomba en 30-40 mann og brukt fly, sant? Ja. Men da får du en sinnssyk løgndistanse fra hele greia da, sant? Ja. For da sitter du med, altså du har et FAC-team, så sitter du med forward air control, og legger inn målet for flyet, og flyet slipper ordnansen eller bomben sine. Ja. Og så ser du, sånn som jeg viser deg den filmen som var litt mørk da, at dette går opp in smoke. Ja. Men du tenker ikke veldig mye mer over dette på da. Nei, nei, nei. Det er ganske sinnssykt å si da. Altså, det, for folk som er sivile, så høres jo dette ganske sånn, sprengt ut. Sant? Du, galen, sant? Nei, men det er ikke det det handler om. Altså, det er det som er realiteten. Skal du reise der, så må du være såpass realitetsorientert at du forstår hva du skal ut på da. Ja. Sant? Det er ikke en handletur til IKEA. Nei, nei. Med fare for svenske kjøttboll, liksom. Det, altså. Men du har opplevd, altså, kikkersiktet, skyter på menneskefallet. Du har opplevd det, eller? Jeg vil ikke gå inn på om jeg har skutt folk eller ikke. Jeg kan si så med at jeg har skutt rettet skutt mot fientlig personell. Ja, riktig. Det er jo ikke sant, det er så utrolig mange ting som blitt sagt og tenkt om hva det er gninnebærer, og hva en skal føle, og hva en ikke skal føle. Nei, men jo, hva du skal føle, hva du ikke skal føle. Du er unge, du er familie. Hvis du hadde våpen, altså, autentisk da, våpen her i huset, og jeg hadde kommet den utenifra og prøvd å råke deg og din familie, og du kunne brukt det våpen, hadde du brukt den? Ja, men hadde du brukt den? Jeg pleier å si det at jeg hadde ikke bare drept for å beskytte ungene mine, men jeg tror det hadde vært lett å men det er det hele konseptet. For det folk ikke tenker over, men det folk har ikke stått i situasjonen heller, men det folk ikke tenker over, hvis du er presset nok og sånn som så i Afghanistan, altså, det prøver disse andre guttene å råke deg og dine gutter da, du er våpenbror, du lever ånder for hverandre, sant? Merkertjeneste og det som er verre, det har du jo hatt i forsvar hvis du har vært inne, vet du. Og hele poenget er det at
de prøver å råke oss og våre skutter. Mm. Og da blir det så enkelt at det, da er det de før oss. Ja. Ja, og det, og da er vi egentlig litt sånn, føler jeg, litt sånn en ark tilbake til der vi begynte, ikke sant, med dette her, den sosialdemokratiske forståelsen av menneske og menn og dette greiene her, ikke sant, at det, der er noen ting da som på en måte kanskje faller oss mer naturligt enn det man liker å tro i det moderne norske samfunnet. Alle har det i seg. Ikke sant? Det er bare at de må stå i den situasjonen at de faktisk får kjenne det og får trigge. Mm. Men du har jo altså, du har flight, freeze, fight. Mm. Altså, det er innebygd i alle mennesker. Ja, ja, det er det. Men jeg velger å tro det at hvis et menneske har sjansen til fight, sant? Og mm. føler seg kompetent nok til fight, så er det det valget du tar. Det, ja, for freeze og flight tror jeg kommer når situasjonen din er bortimot håpløs, og du ikke har den andre valg da. Mm. Så er det, da velger du en av de to kategoriene. Ja. Men så lenge du kan kjempe, altså hvis du blir presset på livet og har mulighet til å gjøre noe med det, hvis du holder på å drukne, mm. så prøver du jo å komme deg over vannet. Ja, ja, ja. Og det gir alle. Det er ikke noen som bare, ok, gir opp. Nei, nei. Ja, for det er overlevelsinstinktet. Det er jo klart det, og fight er jo sånn sett den mest psykologisk sunne responsen, fordi at du på en måte hevder deg jo som subjekt, og du på en måte, ikke sant, du blir ikke et offer. Og ikke sant, du nevner disse her responsene her, ikke sant, og ikke sant, det der krig er bedre enn sex kontroversen som var, det er jo et rush, vil jeg tro, ikke sant? Altså, det er spenning, det er kjemikalier i kroppen som raser, du vinner... Jeg pleier sammenlignet det med om du står, har du vært så dum i bilen? Altså, husker du om du har gammel setespiller i bilen? Ja. Det var gøy, okay. Da går du og roter den jævla setemappen og skal finne noe som var bra. Mm. Og du rekner med at du har vært og kjørt også, og så har du roter den setemappen, og så har du sittet opp, og så går det mest til gale. Jeg holdt på å se deg i Fersa når jeg var 19 år, og så skulle jeg ta og hive en brødbed ut av vinduet, og så så jeg opp igjen, og da så jeg rett inn i en trailer, rett etter Skjevlandsbrua, svingte jeg av til høyre, og bilen ble skreldt av 5 centimeter fra frontlykter fremme til baklykter bak. Ja. Men det suger du for der. Ja. Du kan si, altså, hvis du ganger det med 3 da, og sparte vare, du blir høy av det. Du blir høy, men det kule er jo det at altså, det virker litt forskjellig fra person til person, men altså, sensorkapasiteten din, både hørsel, øyne, smak, sans, alt er på peak. Altså, du får med deg sinnssykt mye detaljer da. Altså, bullet time. Ja, rett og slett, du får med deg, altså, du er veldig, altså, du tar inn over deg sinnssykt mye informasjon akkurat over det tidsperioden det pågår da. Ja, ja, ja. Sånn, du kjenner at det liksom suger i kroppen. Det føles som en hele dag. 5 minutter føles som en hele dag. Er det sånn liksom? Ja, da, altså du kan få at altså, du tar en sinnssykt mye informasjon, så du kan si at den korte tid dette gjennom pågikk da, føles som 10 ganger så lenge da. Ja, ja, ja. Sant? Selv om det var gjennom en kort, intens periode da. Mm. Jeg fikk huske meg ble tatt under ilden en gang når jeg sto som topcover på bilen, for å få litt veksling av det. Topcover? Ja, da sto jeg på manuelt, altså 50 kaliber maskingevær. Ah, ja. Blir tatt under ilden da, og du liksom... Altså, i det suget etablerer seg da, så kan du si at du synker litt ned, blir litt utrygg i situasjonen, og så tar det seg opp, og så er du plutselig opp av luken igjen, og så retter du i geværet, og så gir du ild tilbake da. Men det er liksom, det er jo sånn som alle sug, altså i det adrenalin inntreffer, så må du ha tid til å ta det inn over deg da, før du kan bruke det til noe. Mm. Du blir bare spastisk i det første. Ja, og det er jo ikke spastisk, du gjør jo for sånn det du skal, men altså, du kryper litt i sammen igjen, og vel var litt mindre enn det du kunne være da. Mm. På av og til så liksom, er det alle ting som kommer litt nærme. Ja. Men du kan si, det er jo de der sekunder der, når adrenalinet slår an, det er jo der du har de 3 reaksjonene som folk vanligvis har da. Mm. Hva de velger. Ja, riktig. Og det er jo derfor i forsvaret, for eksempel, at du tarper ting til det grusomt kjedelige. Ja. Det er for at det skal sitte i refleksen. For at hvis du har veldig enkelt forhoppet noe, så sitter det i beinmergen da, sant? Ja. Og der har du da på en måte det nye landslaget. Ja. Soldater i Afghanistan, ikke sant, som sitter i skarpe skuddvekslinger, opplever noe som på en måte nordmenn ikke hadde opplevd siden, ja, hvis det er ok, det er kanskje krigsseiler og sånt da, men altså, det, og de blir
de blir høye, de blir giret, og de kjenner på ting som er primale, og så kanskje blir de litt sånn overrasket selv også at dette her er faktisk noe som gir dem et enormt kick. Litt tabu, på en måte. Jo, altså, jo, det gjør deg et veldig kick, men når du har adrenalin sammenhengen over et litt lengre periode, så går du også i kjelleren når den går ned. Ja. På kroppen, altså du kan si alt av muskler, alt. Du tappes. Du spenner deg jo. Så du kan si at jo, det gjør deg et enormt rush der og da. På godt og vondt da. Altså du får med deg ting på godt og vondt. Altså, samme hva vei det går, men du får en veldig stygg nedtur da. Ja. Veldig sliten etterpå da. Du kjenner liksom at du har... Du er tømt for det, rett og slett. Kjemisk tømt. Ja. Er det... Jeg skal fortsette bare å bruke han og Rambo i første plot etterkant, bare for jeg synes det er liksom et litt sånn artig grep. Det er en scene helt på slutten, når han har tog oss og jevnet denne byen her egentlig med til grunnen, og han har skutt han der sheriffen, ikke om du husker det. Og så kommer befalen hans. Og så kommer den scenen som gjør den filmen til egentlig en seriøs film. Ikke bare en topple actionfilm, og det er det at han kollapser, han faller ihop, og så begynner han å gråte, ukontrollert. John Rambo begynner å gråte, og han fortviler og forteller, ikke sant, hvordan han har det, og en av de tingene som han beskriver er også det derne fallet. Der nede, det var en frihet som var helt enorm. Han var kompetent, han kunne kjøre tanks, han brukte utstyr til mange millioner, ikke sant? Altså du, for de aller fleste, helt ubegripelig hva du opplever, ikke sant? Jeg merker det bare litt grann i førstegangstjenesten, ikke sant? Det var jo bare å springe rundt på evje. Men hvis du tenker bare, ok, nå er du i fronten liksom, ikke sant? Det der også kommer tilbake igjen til the world, kommer igjen tilbake til hverdagen. Det er et reelt jævlig kulturkrass. Ja, for det er ingen som, det er vel ingen som kan forstå annet enn andre da, hva du har opplevd. Nei, men altså, du savner ikke striden da. Men du savner kameratskap og gutter. Ja. Sant? For du er en helt sinnssyk sansveist gjeng da. Så det er veldig tomt etterpå. Føler jeg veldig alene da, eller kan føle jeg veldig alene i situasjoner da. Ja. Kjedelikt. Ja, altså, men så er det jo det at all spenning har en kost da. Det har det. Så det er liksom... Det. Men ikke sant, altså nevronene nummes jo når de opplever så store høyder, ja. Ikke sant? Men så går det an å kjøpe seg en sprege bil da. Hva kjører du for noe? Akkurat nå så kjører jeg en Golf GTI. Ok. Men altså... Etter hver dag, ja. Der er mange av de guttene her, altså, de hopper i fallskjerm etterpå, de hopper i strikk, altså, det er i hvert fall det jeg har gjort, prøvd det i gang. Ja. Og det er liksom sånn adrenalin-ting da, og det... Funker det? Nei, det er jo ikke det samme. Nei. Meningsaspektet er kanskje litt borte. Ja, altså, du kjenner det med en gang, sant, så kjenner du den gode støkken da, men så dapper du jo ganske fort av da. Ja. Det er ikke det langvarige suget, så, altså, jeg tror ikke du er tjent som veteran da, eller for å kalle det veteran da, som tidligere soldat, om så prøver å oppsøke det suget. For det er ikke sunt, det er ikke godt. Det skal mye til at du finner det, altså. Så det du egentlig sier, er det at når du legger sammen alt, og du skal egentlig, og du kan ikke være soldat for alltid, for du skal tilbake igjen til verden, og det er en familie og en hverdag som venter, i sum, så koster det mer enn det smaker. Er det det du sier? Jeg var alltid så enkel på det at når jeg slenger jobbet i forsvaret og reiste til Afghanistan da, eller, så hadde jeg ikke dame. For jeg kom frem til det i mitt hoved da, helt alene, at det er ikke forenbart med familie. Nei. Det er noe med mor og far og sånt noe, fordi de, altså, de stygt sier at de har ikke et valg. Nei, nei. De er bare altså, enten veldig støttet, og jeg er helt kjempefornøyd med mine foreldre. De backer det 110%. Altså, de synes nok ikke det var kulest, men det er liksom de støtter deg. Ja.
Men jeg har alltid kommet frem til det, og synes jeg frem til det, at jeg tror ikke det er forenlig med å ha familie da. Jeg vet ikke om jeg hadde klart og tenkt og gjort sånn som jeg gjorde med liksom, hvis du skulle hatt unge damer og sånt noe hjemme, så du måtte gå og tenke på. Det tror jeg hadde blitt litt mye da. Mm. Men det er jo mange som gjør det også, og kjemperespekt for deg. Men det er deg om det. Jeg valgte min måte, de har valgt sin måte, sant? Men altså, det er kjempe kudos og respekt til deg for at de får til det. Mm. Men for min del så var det aldri en løsning. Nei, nei. Ja, vi fant jo ut med at vi sannsynligvis møtte hverandre. Ja, gikk i hvert fall forbi hverandre. Ja, gikk vi hverandre i døra inne på barselavdelingen inne på. Ja, du ble sparken, jeg stakk ut. Ja. Men den omstillingen da, Chris, sånn som nå, hus, kona, unge, vanlige jobb. Ja, ja. Det går greit, eller er det av og til at du bare kjenner get me out of here, jeg trenger... Ja, altså av og til, det, jo, men det tror jeg alle har, men av og til så ja, så er det lei, altså det, du savner krigen, altså, å være soldat, altså, jeg skal ikke si det lett, altså, det krever sitt i dag, men det er en veldig enkel tilværelse da. Ja. Spis da, tren da, ditt, sant, altså... Mm. Du kan, det er et veldig, altså det er ikke et veldig avansert liv da. Det blir litt som et slags reality show, ikke sant? Ja, ja, altså du vet hva du har å forholde deg til da, sant? Ikke sant, du er der, du har de tingene du skal gjøre. Eneste du trenger å fokusere på egentlig er på en måte samholdet og relasjonene og... Og så er det jo, altså, det er synd å si når jeg jobbet i forsvar, så var det jo gutterstemning. Gutterstemning, ja. Altså, mest var det, altså, jeg, jo, med at... Jo, i slutten i omhjel til 4 så fikk vi, altså den legen som var der, han makta ikke presse meg, så han reiste hjem, og så fikk vi der en ny lege fra NSC, det var en dame da, og en sykepleier da. Mm. Hvordan, ja, det er jo interessant, for det, året går jo, ikke sant? Nå og da, det er jo, det har vært en egen greie det, at det, damer i strid og sånt. Hva tenker du om det? Fungerer det? Ja, jeg vil ikke spørre deg. Fungerer det med damer? Eneste jeg har sagt, det er noe krav en gang at de skal klare å bære meg like enkelt som jeg bærer de. Ja. For det handler bare om, ja, det klarer de. Det handler bare om min egen sikkerhet. Ja. Og så lenge de oppfyller krav, altså gir gass. Hva skulle forskjellen være? Ja. Men det er jo sånn at... Om du har du utover eller innover, det betyr vel faen fint lite, hvis du har rygg til backa og gjør jobben din. Ja. Fordi at det, men er det ikke noe sånn, er det ikke noen plasser det har vært sånn at de har lagt en annen standard for fysiske tester på kvinnelige soldater? Jeg vet ikke om det gjelder i Norge, jo, altså. Jo, men klart det, men altså, det har jo med testosteron og andre greier. Du trenger ikke være bioingeniør for å forstå det at det, der er forskjell på den mannlige og damlige kroppen. Ikke sant? Altså, men det med fysiske styrken, ja, men fysisk styrke jo, men altså klart det er noen avdelinger i forsvaret, der det er dette som er fysiske testene, klarer du ikke det, så får du ikke komme inn. Ja. Og det er helt fine, fair enough. Mm. Det må ikke være sånn at du, altså, du skal ikke skjønnskvotere for en all del. Nei. Sant? Nei. Men de har mulighet. De har mulighet. Mm. Hvis de klarer kravet, så er det ikke noe problem. Ja. Men ok, kravet de står skyhøyt, det er altså sånn som så akkurat de guttene der, så kan jeg si, er noen av verdens beste krigere da. Mm. Kravet må være der etter, ja. For det er livslinjer du snakker om. Det er jo det. Det er det folk ikke tenker på, alt trening, alt tarping, alt skyting og alt, det er livslinjer de. Mm. Det har ikke noe med at du skal være macho og leke på skytebanen, ja. Det er ikke det som er gamet, det er jo livslinjer. Hvis det smeller, så er det det du har dette tilbake på. Ja. All trening, og, altså at du kan bære din makker ut, og han kan bære deg ut, det er det du har å falle tilbake på. Mm. Så det er jo safe line. Altså, det... Jeg forstår det. To ting med det der, damer, og egentlig bare en generell ting. Jeg så, liket med mange, dette her med krig og konflikt, og fortellinger fra den verden der, det er jo noe som fascinerer mange, og jeg så en dokumentar som handlet om dette her var noen amerikanske elitesoldater et eller annet sånt, og så var det vel en kvinnelig amerikansk soldat som hadde blitt tatt til fange, ja, av fienden. Jeg vet ikke om det var Irak eller om det var Afghanistan. Nei, det kan jeg gjøre det samme. Ja. Da sa de som kom og hentet henne ut,
Det var, jeg tror det var Sil eller et eller annet sånt stjerne. De sa det at hun hadde blitt voldtatt, og ja, du kan bare, man kan forestille seg det scenarioet der, ja. Ikke sant? Hun selv rett etterpå hadde sagt at hun ikke hadde blitt det da. Så det var en litt sånn, sånn mismatch i den kommunikasjonen der. Hva som skjedde, hva virkelighet, hva drømmer. Ikke sant, ja. Den biten der, tenker jeg, høres helt horribel ut med tanke på å bli tatt til fange da. Kanskje ikke bedre å bli togen til fange som mannlig soldat heller, men er det å bli togen til fange noe du har tenkt på? For det, det tror jeg er noe som de fleste bare, ikke sant, du blir slept av gårde, ikke sant, og så har du de bildene, ikke sant, med de sitter i disse hettene, og så masjetene, ikke sant, og halssuggingen. Ja. Var det noe dere tenkte på der borte da, eller var det ukjent du, på det tidspunktet? Så er det sånn, du hadde en exit-strategi. Ja, hva var den? Exit-strategien var å være ferdig før de kom frem da. Ja. Hvis de gikk den vei. Altså, ja. Ja. For det er jo ting som er bare de, jo, ja, ikke det, du er ikke redd for å bli avført, ikke redd for det, men altså, det er måten, altså, det kommer de til å gjøre om du dør levende, men det er måten de kjenner kroppen og liker, og måten de gjør det på. Altså, det er jo det som blir så galt da. Ja. Og ikke for min egen del. Nei. Men gjerne for de hjemme sin del, sant? Slipper ja, ja. Å se dette på nyhetsrollen, Balgasera eller et eller annet, sant? Det var der tanken var da. Ja. For altså, de har... Hvis du lever etter skikkelig sharia, jihad og alt det der gode greiene som de har klart å koke i sammen på den siden av den boka. Ja. Det har ingenting med Koranen å gjøre. Nei. Det skal sharia og altså, jihad og alt det. Det har ingenting med Koranen å gjøre. Nei. Men det er jo måten, altså du sa jo sånn som i IS og sånt noe der, altså de er jo enda kvassere enn det Taliban var da. Det er brenning måten og den brutale og, måten å gjøre det på da. Altså, der finnes forskjell da. Og det var jo det, altså hvis det var noe du var fryktet akkurat i en sånn situasjon, så var det jo det da. Ikke sant, det ble token til fange levende. Ja, altså ikke bare det, men altså, som var ettermeler da. Ja. Propagandaverdien i dette da. Det er jo det som blir så feilt, det blir jo smørt ut av alle de arabiske kanalene ja, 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 ja. Så på et eller annet tidspunkt så vil din familie, de som kjenner deg, måtte ha se det her driden da, ja. Det, ja, vi har jo sett dette her, ikke sant? At det som jeg var verre enn det å faktisk altså faktisk ikke være mer. Det var liksom det der som blir drukne ut, og med de blir brukt som propaganda, liksom familien de måtte sitte og gjenoppleve det her i TV, liksom det ligger på nett, liksom. Det smakte dårlig, altså. Det var, Og da liksom, da er det bedre, så ok, hadde det vår worst case nå, og det skittet, så er det bedre, så vær ferdig før de tar fra. Ja. Rett og slett, give them a hell of a fight. Riktig. Er altså, du en... Dette her er jo, det er jo det er et annet ting, da. Er dette her for alle? Altså, er det for alle... Det er også, altså hvor hardt var det? Hvem må du være for å klare det der? Var det sånn at dere havnet litt inni dette her, helt sånn litt overrasket? For Norge var jo ikke klar for dette her. Plutselig så hadde du nordmenn i skarpe situasjoner. Ja, ja, altså det kom jo, altså, skal jeg ikke si at Norge snuffler over altså. Det. Ikke sant? Men Norge var jo tidlig inne med ja. FSK og marinejegere og... Gutter, ja. Så de var jo med på, altså de var redde med liksom å prøve å fange Taliban da. Nei, Taliban, ja. Osama, før han stakk ut av Afghanistan. Ja. Så de var jo tidlig på plass. Men akkurat det er jo den skarpe, skarpe, skarpe delen av forsvaret. Ja. Best best. Snuffle, altså, ja, når jeg sier snuffle, jeg skal ikke si det heller. Folk, de visste jo, altså, de visste jo ikke så foregikk, så skitte rundt hjørnet og sånt noe, altså. Men sånn som du sier, ikke sant, det startet kjedelig, og så plutselig så... Men Norge var ikke forberedt med det utstyret, og det de trengte. Nei. For å jobbe videre i det landet. Altså det ble jo hastinnkjøpt. Altså alt har jo alt har blitt hasteskaffet av panserbiler, sant? Både i 2010 når plutselig skulle de ha Dingo. Dingo, hva det er? Ja, det er kjøretøy bygd av KMV, det heter, nede i Tyskland. Okay. Og helt ærlig, nå uten å fornærme noen, så den største møkkavognen jeg jobber til. Ja. For det er omtrent som en liten lastebil, og det er helt knøl umulig å få manøvrert det her rundt i tette, dårlige fjellveier i Afghanistan. Ja. Så det er altså, for min del så var Iveco suverene da, når det kom til akkurat det. Altså, det var ikke noe dregs der eller Ferrari eller heller, men du klarte i hvert fall å ta deg frem.
dingen ble så stor og tung, det ble så mye bil da. Og man var litt tryggere å sitte i, ok, men mobilitet over pansring da. Ja, riktig, riktig. Men det var nok det som tok Norge på senga, det var jo ikke utstyr og ikke kapasiteter du trenger å ha på plass da. Ja. Men det er hvert som amerikanerne skutte inn mer folk, så var ikke det problemet. Så det var jo sånn som så en del av operasjonene, det var Norwegian Lead og så American Assets. Ja, riktig, riktig. Men når dere havnet, var det noen som bare til uttrykket at dette fikser ikke, send meg hjem? Var det noen ikke i de delene. Jo, han, som sagt, han leken, han var nok litt der. Ja. Men det var etter han egentlig ble skutt inn i leiren da. Da tror jeg verden han stett litt i sammen da. At, ok, vi er ikke trygge her engang. Det, altså, det løy med det. Plassen som du har som en safe, en sikker base da, så plutselig så blir du token inn i din sikker base da. Ja, jeg forstår jo, altså. Ja, jeg forstår. Det rocker med mye i det, da. Jeg forstår det veldig godt, for det er jo der du skal stikke til og rømme til når ting ikke går ute. Ja, når ting skjer, så jeg kan si det er jo der du skal rømme da. Så det er jo helt banalt å si da, altså disse teltene som heter da, to lags telt med aircondition for all aircondition. Det liker vi jo, jeg må si. Ja, det stod på 36 grader, det var jo kaldt. Såpass. Ja. Neida, men det er den, altså i slutten, i begynnelsen, jeg kan vise deg noen bilder der etterhvert, men altså i begynnelsen så kan du si, da hadde vi bare et stort telt, og så altså, masse senger bortover, så lå vi der, var ikke aircondition ingenting, så du, altså, når du våkna om morgenen, så var det type 45-50 grader pluss i teltet. Og så kom jo aircondition på plass etter hvert, og så kom der teltkabiner. Ja, teltkabiner. Stopp etter sin din egen lille kabine, det var hjemme. Men helt idiotisk nok, du kunne ligge inn i det og se på film, var hjemme helt... Internett og... Nei, ikke internett, men altså, da har vi tonnevis av porno da. Ja vel. Sant. på statens regning? Nei, ikke på statens regning, det var jo på, altså det var fordelt i bibliotekene, sant? Ok, på statens. Men altså, det var jo hjemme. Mm. Du lå der, så en film, så en serie, slappte av. Ja. Til neste gang det smelt. Ja. Har du lyst til å vise noen bilder fra leiren? Bare gi beskjed når du har funnet noen gutter krutt, ja. Ja, det er gutter krutt. Altså, du kan si, det her ser vi jo prakteksemplar av det afghanske politiet da. De stjal faen like mye, så de gjorde godt det, for det er helt sikkert. Ja. Det var helt banalt. Gikk jeg inn i et hus liksom, ja, vi får politiet. Ta med oss denne kaken og denne to riflene, det går fint. Ha et fint liv. Lovløshet. Ja, rett og slett. De var ikke helt best. Afghanske herren var veldig greie sånn da. Men afghanske politiet, de var litt drøye der. Ja. Det er jo, altså, skal vi kalle det da? Det er jo en form for liksom litt ADS-skalering og liksom bygging med det sivile militæret, at liksom ikke alle livsfarlige da, sant? Hearts and minds. Ja, rett og slett. PR. Altså, litt PR, altså gir de litt candy, er de litt forskjellige. Mm. Har du tolken som sitter på siden av meg? Det er du som sitter der, ja. Ja, det er meg. Ja. Så det er jo yes. Sant? Så det er sånn ungene, jeg hører ikke de tenker og mener. Og... hvordan de tenker da? Altså, ja. De tenker jo, altså, det er løy å si det, men gutta er gutta. De flirer av akkurat de samme skittende vitsene som er, sant? Så det... ikke jeg har unge... tiss og fis. Ja, ikke jeg har ungene her da, men altså... ja, ja, ja. Og så har jo du ser kule t-skjorten ble, men du har mest å sitte i Major League Football, liksom. Min stod Major League Infidel, stod opp mitt. Major League Infidel, ja. Det er jævla tøft, ja. Ja. Her er dere på den nærne... Det er en sekshjula, vet du. ATV sekshjula. Yes. Og så er det jo, altså, det er jo et praktfullt land. Du kan ikke si det rett i regntid, liksom, altså, dette er litt sent i regntid da, for alt er helt, altså, det er helt grønt. Det er et vanvittig fint land. Ja, jeg har ikke sett det grønt. Topografien og sånt i Afghanistan, ja, veldig verker, det er et veldig fint land, det er helt tragisk at de ikke får roen på det, altså. Ja. Se her, vet du. Veier, vet du. Og så skal jeg love deg at disse veiene er greier for her, det er tort. Men hiver på en liten liksom monsun oppå det her, og så prøver å rette litt rundt i det. Eller hjørnebryting. Ja, det er ganske gøy faktisk. Det er litt gøy. Altså, det er ikke så kult, men det er litt gøy. For det er jo det er som å kjøre på is. Ja.
Ja, det er, du kan se antennen som du har bak på den Humvee'en der. Det er jo sånn som de har overtok etter amerikanerne. Det er jo jammer da. Samme som den svarte antennen som du ser rett til høyre i bildet som jeg. Jeg har jo båret også litt ganske på panseret. Yeah. Men til høyre der, det er jo et jammer da. Altså det er for å jamme telefonsignal, radiostyrt, remote IED eller IED og sånt. Ah, ok. Så det vil si at hvis dere nærmer dere en sånn hjemmelagd bombe i veikanten. Ja, altså de har radiokontroll over, så kan vi jamme det signalet, så går han av etter med å kjøre forbi hele. Riktig. Men de fant jo fort ut av det, så gikk de the pressure plate eller da, sant? Så du kjører over en mekanisk trigger da. Riktig. Det var jo det Trond Bolle og de fire marinejegerne kjørte på. Det var jo pressure plate. De døde eller? Alle de fire døde, ja. Det var i, jeg husker ikke, det var juni 2010. Kjente du de? Jeg visste ikke hvem han var. Han ene har jeg jo truffet før, han var veldig hyggelig. Han var sjef av den gjengen, det var veldig hyggelig. Kjenner du noen av sånne FSK-marinegutter? Ja, ja, du vet jo hvem noen er og snakker med dem, og hvem, jeg kjenner jo en del av disse guttene som har gått over og har jobb der, eller altså, jobber der, har jobb der, og så videre. Ja, riktig. Det er et miljø. Ja, altså, norske forsvar er jo ikke så stort da. Nei. Og altså, ja, altså, du kjenner, alle kjenner jo noen som har vært innom der som jobber i forsvaret, altså, mestepartner i hvert fall. Ja. Men altså, her var langt opp en høtte da. Dette er jo three provincial area, som jeg sa. Det var her vi skulle ut på rett og slett litt bombetakt. Ja. Hvis du kan dra det slik til å kalle det det. Bombetakt. Jo, men altså, det er sånn banal krig. Vi hadde med oss rett og slett klappstoler, sånne jævla solstoler. Sant? Dere skal peile bombe fra fly, eller? Ja, ikke akkurat med da, men det er noen andre på, i avdelingen som gjorde det. Men så hadde vi også stjålet sånn type Lucky Strike-paraply som de har ute på kaféet, sant? Ja. Skulle skygge da, vet du. Som en stor strandparasol. Ja, ja. Der midt i... Så det, jeg husker det en gang amerikaneren kom forbi, de gjaldt i faen det, og poppet til skallen på det, liksom, what the fuck, guys? Liksom bare, hæ? Klå? Så ikke problemet, for det er sånn at de kunne jo aldri, hadde jo aldri sluppet unna med det, men vi gjorde. Ja. Ja, det er jo en tolk, da. Ja. Så kan vi, ja, det er jo ikke en tolk. Det er meg selv, da. Så det er ikke så gale. Nei. Du er gromme gutt med det magasinet der og... Tourniquet og A+. Og... Oakley-brille og... Det er Oakley, vet du. Nei, det er det ikke. Det er faktisk ikke Oakley. Det er... Hva fan var det andre det heter? Det er veldig... Det er stridsbrille. Så de er ballistisk godkjente. Whaley X heter de. Ok. Ja. Tolk. Det er som Mars. Ja, det er majestetisk. Oi. Ja. Jeg vet ikke hvem jeg tok bilder her. Det er sånn som du sa, det er mye venting i strid, altså. Ja. Ja, altså jeg, og jeg vil tro de fleste som ser og hører det, de kan relatere til sånne bilder, fordi at det ikke er sant. Ja, altså, jo, men det er jo ikke en stikk om en stol. Det er jo noe, altså forsvaret da, altså når det er gutterstending, og liksom det er gutter på tur da, så det er jo til tide barnehage til det stemning, ikke sant? Det er jo klart det. Det er veldig mannstokk med mye testosteron. Ja, unge gutter. Ja, unge og eldre, altså ikke alle ser seg veldig unge, mesteparten som jeg jobbet med, altså, men de er jo profesjonelle da, de var jo 3, 4, 5 og 7 da, sant? Det var ikke 18-19-åringer vi snakket om. Nei. I dag så føler jeg for meg at altså, 3-4-20 er jo egentlig... Ja, det er ungt, altså. Det er ungt, men altså... Jo, men altså, du... Se her, vet du, hold deg på. Det er jo bra panser av den bilen. Ja, det er jo en Iveco LM. Ja. Ja, får vi snart fingeren her, rekner jeg med. For den ene her hater å bli tatt bilder av. Der kom fingeren, ja. Så der har du en mørs like, da. Altså, det er en sånn 50-kaliber sniper-rifle. Ja, den gir beskjed. Den ringer godt når du ringer. Ja. Altså det er, for de som ikke vet det, det er egentlig en... Materialødeleggelsrifle, derav mør. Ja. Skal ikke brukes personell, heter det. Det er sånn du skyder gjennom motorblokker på bilen. Ja. Gjennom hele greia. Uten problem, og hvis du skyder mot personell, så trenger du for så vidt ikke treffe deg noe snirte. Ja, for det bare trykker bare... Det river de sunt, men ja. Men det er sånn som jeg sier igjen, at her har du gutteklubben grei da. Men altså, fantastisk folkeslag, afghanerne. Ja. Altså, de deler med det de har. Altså, om de har lite, så er det, ja, kom og få liksom. Det er fantastiske holdninger. Altså, det er veldig gildt folk. Ja. Jo.
Det kjøper jeg. Og så er det jo også selvfølgelig det som du sier med at det der kameratskapet, det blir jo et kameratskap du alle vil oppleve utenfor strid. For dette, du er, det er en så intense situasjon, de båndene er så sterke. Men hvis man på en måte bare tar steget litt ut ifra den menneskelige opplevelsen der da, og tenker litt mer sånn på kultur, utvikler seg over tid, ikke sant? Der finnes en fortid, og det finnes en fremtid, ikke sant? Det er jo en, det er jo, altså denne klankulturen der, ikke sant? Altså det er jo, det er jo, der er forskjellige, altså der er Norge, vi var jo der med også, men det er mange år siden Norge var på det nivået, så det er jo, men det, altså de henger jo lenge tilbake, men altså det er et fantastisk folk, veldig gjestfritt folk. Det er jo noen sånne universale ting som alltid vil være der, ikke sant? Det er menneskelige bånd. Altså du har bilder for FOM også viktig. Sjekk der, jeg tror hun der, den modellen der han er på fremsiden, det er sikkert digget å ha det bildet der han er. Ja, altså det hadde vi nok. Men altså du kan si, dette ble jo altså, du husker jo FOM, så var det en sånn midtside-greie. Ja, ja, ja. Så det ble en gimmick. Vi tålte aldri å sende det inn da, for vi rekner med det ble et dårlig stemning. For det, altså, det viser jo at vi, sant, så han i satt litt telefonen der bak. Altså, og tydeligvis alt for lite å gjøre. Og det hadde vi akkurat den operasjonen der. Som sagt, vi så der og skulle bare designere mål for bombefly, og det var det vi skulle gjøre. Ja. Og når du sitter da på 3 kilometer vekk da, så er det veldig spennende. Ja, ikke sant. Du finner på mye løye, sånn som den. Så der, ja. Og så er det vel sånn at når det braker løs og kulene flyr, så har du ikke tid til å ta bildet. Nei, nei. Absolutt ikke. Og så er det jo, altså, det er jo sånn at du er klar når du er klar. Altså, det er jo bare å gi gass. Ja, ja. Det er jo, har du en gjeng fra den afghanske herren da, meg, og så har du en tolk da, eller jeg og en. Jeg kan ikke fortelle navnet, men han hører til den afghanske kommando- eller spesialstyrken. Riktig. Er det... Så er han en god kamerat. Snakker med den. Han bor nå i... herregud, han bor nå i Louisiana nede i USA. Riktig. Kjempekar. Solid, skikkelig kar, altså. Ja, ja, ja. Det er jo et fint view. Altså, denne maskingeværet der er jo uforandret, sier vi omtrent. Jeg husker ikke om det kom i... Var det noen av 30 det kom? Mm. Stort et likt ennå. Ja. Men altså, jeg ser du, ja, lagte de middag, inviterte de oss, vet du, og det bare gir gass, eller signerer for mat, sant? Ja, og det er kanskje ikke... Altså, det går ut av de restrasjoner, sant? For de pakker ikke ekstra den gang. Ja, riktig. Og det her også er jo morsomt da. Vi har diskutert det litt tidligere. Han som skal ha denne feltrasjonen av oss, som egentlig ikke var helt gjennomtenkt når vi heivet til han. Her var det muslim som spiste gris uten han visste det. Ja, som er jo var chicken, han spurte om chicken. Men, det, men ikke sant, dette her er jo litt forskjellig fra det på den vanlige ser for seg, for da, liksom, hvor er de andre soldatkompisene dine, liksom, og her er det folk med afghanere, men det er jo fordi det var disse herrene som dere skulle egentlig ta og trene opp. Det var det som jobbet, altså, det var jo... Altså, dere infiltrerte, embedda med... Embedda, altså, vi jobbet på siden av dem, vi slåste på siden av dem, altså, vi gjorde alt på siden av dem. Ja. Vi levde i lag med dem. Riktig. Det var det som var jobben. Du skulle jo, altså, du må jo stole av hverandre såpass. Hvor mange nordmenn var, altså, hvor fordelingen, hvor mange afghanere, og hvor mange dere ifra... Det var, altså, det var en kandak da. En kandak, jeg husker ikke, jeg hadde cirka 200-250 mann, altså med 40 nordmenn. Ja, det var en enhet, liksom. Ja. Det er jo en grei styrke da, det er jo litt, ja. Det er en styrke til å bli reckoned with. Ja, ikke sant. Hvis ting... Har du... du har, nå blar jo du i en harddisk, så du egentlig ikke har fått ordnet. Nei, jeg har ikke ordnet det hele. Men nå var vi rundt også, så nei, det var vi ikke. Jeg var tullet, men det var mest rundt. Ja. Men er det ikke sånn at det plutselig så kan det dukke opp et bilde av drepte mennesker? Nei, det har jeg kontroll på. Jeg vet hvor de er. Ja, ok. Nå var vi rundt. Nei da, så det... Men altså... Litt av hverdagen der nede. Litt av hverdagen. Som sagt, fantastisk folk. Jeg hadde mine beste år i Afghanistan. Jeg trivst veldig der. Fint folk. Altså, jeg synes det er helt tragisk det som skjedde. Ja, jeg kan tenke meg at det er... Altså, den politiske greia rundt det, tenker jeg, det ble liksom så omfattende. Jeg tror ikke at vi får tog det i... Vi har ikke sjans til politisk, men det du kan si at den afghanske herren, sånn som vi så det, når det som skjedde i fjor skjedde, ja. Det var at i grunnen så var de godt nok trente. De hadde godt nok med utstyr. Så det som har skjedd her, det har skjedd på politisk sida og på korrupsjonssida. Og da snakker vi om at IS bare gikk inn. Nei, at Taliban overtok makt. Taliban, selvfølgelig, ikke sant? At sånn som de gjorde det der, altså det kunne de stått imot. Hvis de ville. Ja, hvis de ville, så kunne de stått det.
Så det, der har det skjedd veldig mye politisk, og det er veldig mange som har antagelig tjent penger på det. Ja, riktig. Tror jeg. Altså, men det er min tanke. Altså, nå skal jeg ikke si at det er det som skjedde, men det er min tanke om det. Ja, riktig. For nå har jeg vært der en god del, altså jeg har brukt 2 år av mitt liv nedi der, og sett litt hvordan dette samfunnet fungerer, og det har du dollar eller penger, så kan du... Ja, og sånn er det jo egentlig i store deler av verden, egentlig. Ja, i Norge også. Norge er ikke et unntak, det er bare at det er mye mer skjult. Ja, ikke sant. Jeg tenker på... Det, hvis det er noen unge gutter og jenter som begynner å bli ferdig med skolen og tenker på, skal jeg gått ut, skal jeg, hvem er tjenestyr? Er det noe du vil anbefale? I gass. Ja. Det er altså forsvaret, hele konteksten, altså strid, altså du reiser aldri ut for strid, du reiser ut for gutter. Ja. Og jentene, eller? Ja, altså, og jentene, jo, men altså, gutter, krutt, og, ja, altså, det er bare en ting, altså, men du reiser ut for gjengen, da, du bryr deg om operasjonen og oppdraget du skal løse, altså, men det er gutter du jobber med, så betyr noe, og det vennskapet, og det bondet, som du får som enkeltmenneske, og en sammensatt gjeng der nede, det får du ingen andre plass. Det, altså, det bondet du får til de du er i forsvaret, om det er førstegangstjeneste, eller du reiser ut, eller hva du gjør, det er noe helt eget. Ja. Det er det ingen annen skal gjenskape. For det du skal gjøre i forsvaret, det er at du skal hate. Ja. Du skal dra deg ned i hjørma, og du skal kjenne på hvilken motgang er. Og motgang bruker sinnssykt gode team. Ja, det er riktig det. Ja, og så er det jo dette her med... Altså er det om, i dag, hvis man går inn, det er jo vanskelig å se hvordan verden kommer til å utvikle seg. Nå skjer det jo ting nå, ikke sant, med Russland og alt det her, og Ukraina og sånn. Men tenker du at hvis man går inn i forsvaret nå, tror du det er sannsynlig at man vil på en måte ende opp eller oppleve noe tilnærmer det du og dere gjorde der, i skarpe situasjoner, eller tenker du at det blir lenge til neste gang? Altså, vi viser jo en ting som mennesker da, generelt, og nå snakker jeg generelt da, som mennesker, at vi er flinke å glemme historien vår, og gjenta feil over oss. Ja. Så på et eller annet tidspunkt så vil det komme en nytt konfliktområde. Det er ikke i tvil om. Nei. Det er bare where and when. Altså, det er bare hvor tid og når. Altså, hvor hen. Jeg tenker det er en grei note å slutte på. Jeg tenker det var kjempekult av deg, Chris, å komme her og dele litt av opplevelsen du har hatt, og til og med litt bilder og video. Ja, bare hyggelig. Og så begynner dere andre her som hører på Jærbu nummer 20, et eller annet, og sette pris på det. Så ses vi igjen. Hei.